Ja, her ser ni. Kasset. Sånn. Ser ni inn i her, holder den. Jeg på Claes Olsson. Her min assistent, Isak Heijo, for å bygge denne fantastiske løsningen. Nå skal jeg innføre litt hårdere kaster. Det er en snøre her. Man kan leyline. Man kan henge fast den i. Monterad, sådär. Ja, det tycker jag. Det blir lite roligt. Det är bra. Ja, det kör bra. Mera intrikata detaljer med den här utrustningen.